Jeg heter Martin Ødegaard, er 15 år og er fotballspiller. Jeg har spilt fotball helt siden jeg kunne gå, egentlig. Jeg har alltid vært en ball i nærheten som jeg har gått rundt og sparket på. Ja, egentlig spilt fotball hele livet. Jeg har alltid vært disiplinert. Når jeg prøver å få til en ting, så gjør jeg liksom alt for å få til den tingen. Så jeg må hjelpe til litt hjemme noen ganger, og hjelpe mamma med å rydde og sånne ting. Så det er all disiplin der, altså. Nei, hvis du gjør noe som ikke er så veldig gøy, så må du tenke at du bare må gjøre det, og det er til nytte enten for deg eller andre, så da tjener du på det etter hvert. Så det er å tenke det, da. Noe av det viktigste fotball er å ha et godt overblikk. Vite hvor med og motspillere er, og se rundt seg hele tiden. Du kan jo ikke bare se, du må jo forstå hva du ser også. Så det trenes mye på i fotballmiljøet, da. Det samme gjelder også i livet. Du må vite hvem dine med- og motspillere er der og egentlig. Ja, se opp og se hvordan de andre rundt deg har det, og eventuelt hjelpe de som trenger det. Mitt råd er, løs blikket og se det store bildet.